Alright, vi må sikkert ta og starte med å synkronisere absolutt den hele videoen her før vi da kan starte med å spille den inn. For i dag så er vi tilbake med Overwatch, selvfølgelig. God dag alle sammen, og hjertelig velkommen tilbake til en ny og spennende Overwatch-video på min kanal. Mitt navn er Fredrik, og i dag så er vi nemlig på Overwatch sin public test-server. For i dag skal vi ta og teste ut det splitter nye mappet som ser råfett ut, og jeg gleder meg ekstremt, ekstremt masse til å teste ut, så derfor tar vi bare å kjøre i gang. Alright, så da er vi in-game alle sammen. Den nye mappen heter Horizon Lunar Colony, som er da et splittet map som da skal komme ut på Watch. Men dette er bare testserveren, så vi skal bare ta og teste ut. Skal vi se her nå, vi har 3 DPS, vi har ingen heal, og vi har 1 tank. Det var ganske risikabelt. Men min main er jo selvfølgelig McCree, så jeg bruker som oftest å kjøpe med McCree. Dette er bare en testserver, så det er jo sånn. Jeg trenger ikke å gjøre det her så jævlig seriøst for å si det sånn da. Og jo, veldig, veldig spent. Dette er jo objektiv, hvis jeg ikke tar helt feil. Skal se, her er faktisk verre nå, det er så stille. Dette er jo egentlig mest for sånne apekatter. Dette er jo hvor Winston ble født og vokst opp, skulle jeg si. Dette er i alle fall plassen jeg må vokse opp i. Så her er også verden, her er jo kloden. Skal se om vi finner Norge, hvor er Norge? Norge er vel rundt på baksiden her. Hvis ikke det er Norge, men jeg vet ikke. Dra bare å åpne seg. Det er det som er greia, vet du. Ok, Halla, har vi Diva, har vi Reaper også. Skal vi se her nå. Halla, kompis. Mercy er stilletidende og kjempe imot. Men dette er jo et map som er da, som tar til å ha plass på månen, selvfølgelig. McCree. Ja, jeg elsker McCree. Jeg elsker McCree, for da kan jeg ta utfordret igjen. Ikke skyte meg. Nå blir du healet av meg også. Nei, alger vekk. Så utrolig mange som er til meg. Å fy flate. Herregud, det er jo etterlengta jo. For å si det sånn, jeg må bare komme meg rett og slett ut. Det var det jeg skulle. Jeg skulle komme meg rett og slett ut på månen. Det var det jeg skulle. For det er så fett altså, å være ut på månen. Det er så stille. Skal vi se, nå skal vi bidra til å hjelpe litt denne lagkommandene mine også. Men jeg kommer ikke meg så veldig langt til det, for de døver jo. De kommer seg liksom ikke langt. Se her da. Han der allerede er ut, og han hopper jo langt opp i været også. Skal vi se, du traff ikke meg en eneste gang, kompis. Men der, nå er vi ut. Og sjekk hva dere er, sjekk hva dere er. Her er skult, jeg kan hoppe drithøyt. Og tenk da, hvis det er Winston for eksempel. Tenk da for eksempel da. Når det er... Hallo! Slutt å dulla. Men tenk deg for eksempel The Winston, og så bare ta og bruke denne jetpacken for å fly. Det er jo sykt. Det er jo enkle å treffe hverandre når du er i liksom, måte, litt sånn slow-mo da, for å si det sånn. Vi får se. Det er også nye forandringer på Reaper og McCree, som er Deadeye, som jeg har nå, som jeg er klar til å bruke. Den gjør da mye mer fortere å lokke target. Skal vi se, ellers så har jeg den McCree-en her, altså den har liksom ikke sjans å ta med deg til ellers. Det går ikke, det er rett og slett. Au! Jeg tror jeg... Hei! Kødde! Jeg trodde jeg blaffet han rett i øvn en gang kommet til. Det skal du få gjøre med rollingen der også, og er det Reaper sammen ut der også? Kan du jo bare dø, og så... Nei, det der er urettferdig! Urettferdig! Sånn, ja. Åh, hvis jeg ikke måtte reale deg, så er jeg truffa. Jeg kødde ikke. Der da. Nei! Han skulle ha brukt hooken sin til å hjelpe meg der. Men det var så nærme. Hva skjedde egentlig? Flasher han? Ok, det tok. Ok. Ja, greit. Den er grei. Men vi må komme oss til objektiv A. Hallo, vi står jo bare på lurket og prøver å ta ut alle andre. Mens Mercy holder på bare å herje, og vi døver jo bare. Det er ikke sånn det skal være, vet du. Det er ikke sånn det skal være. Jeg tar ingen smeier meg ned i ansett også. Skal vi se? Nei, Oh god, damn. Sånn ja, der ja, nerfer dere der. Ok, det er greit. Så lenge jeg ikke døver, så er jeg veldig happy. Der ja, og så bare flasher vi deg. Sånn, der, og så går du ut igjen, og så tar jeg og dreper deg. Nydelig. Og så er det selvfølgelig det deg. Som døver og... Åh, der ja, kom til meg. Nei. Kødde! Hei! Nei! Ja, nei! Hvorfor må man på alle sammen? Så er det mye vanskeligere å spille Overwatch, altså når du står. Det er helt klart. Kan den der rollingen der seriøst gi seg? Sånn helt seriøst kan den gi seg? Nå må jeg hele. Ja, hjelp meg på heal. Heal, peace.
Der ja, åh, herregud, det er så vanskelig å treffe det der, for hun er så liten. Hun er tynn nå, ja, så det er kjempe å treffe. Nei, nei, nei. Åh, det er ikke noe morsomt når du blir healet, da. Folkens, kom igjen! 20 sekunder, hvem er det som gjør skiten her, da? Hvem er det som gjør ting? Dette er for dårlig. Kommer jo bare å heale opp på hele pakka. Dette går ikke. 10 sekunder, så jeg orker å ta på det her. Kom dere til objektivet nå. Kom dere til objektivet. Det er så dårlig, folkens. Det er så forferdelig dårlig. Jeg skulle liksom ha byttet selv til meg bare for å komme meg til pointet. Det er så fantastisk dårlig, altså. Helt utrolig. 5302 i damage, 74% av Team Hero damage. Det er jo... Jeg hjelper jo det jeg som carry dere teamene til å gå opp, rett og slett. Men, jeg skal ikke gi meg der. Jeg skal ta og vise dere selvfølgelig av mappet. Jeg skal ikke hjelpe å gå rundt og lurke og bare prøve å drepe andre. Jeg skal jo også vise dere kriteriene av mappet her også. Så kjører vi på med et nytt, en ny match. Så forhåpentligvis så går det litt bedre enn det det gjorde i mappet, eller i det gamet her. Kanskje jeg skal da prøve på Tracer, for jeg liker ganske godt å spille Tracer også. Men, vi får se, vi får se. Det blir spennende å se. Der kjører jeg på med... Jeg har lyst til å kjøre Tracer egentlig, har jeg. Så kjører jeg Tracer akkurat nå. Jeg er veldig, veldig glad i Tracer å bruke. Så, altså, hallo, det her er en sånn seriøse greier. Altså, jeg har et veldig konkurransestilt. Jeg liker å vinne, jeg hater å tape. Jeg liker ikke i det hele tatt. Jeg blir så sur inni meg når jeg taper. Men det her er jo bare en sånn testserver. Den har jo ingen verdensing å si. For eksempel akkurat nå, så jeg egentlig har to server. Jeg egentlig i level 200, eller rank 200, eller hva det enn er. Nei, egentlig i 200 nå. Men her er 166. Så det er bare en test. Det er liksom ikke noe sånn seriøst shit, men jeg tar det ganske seriøst, for jeg liker ikke å tape, altså. Jeg vet det. Så, men da, vet du, Tracer er også en karakter som synes er så super morsom å spille, og jeg digger egentlig som Tracer, men her ser du ikke det for litt annet. Nå bare går jeg og... Nå bare drar jeg og rett og slett bare... Forbi alt sammen. Så får det ikke skje noe i det hele tatt. Men her er da Defenda. Eller det her er da objektiva. Her er også hjul som masse gorillene har klatret i. For det her er jo en plass for gorilla. Og sikkert mennesker også. Og så skal vi selvfølgelig ut da. Jeg er litt spent på å se på hvordan her går ut da. Skal vi se. Ok, det var ikke så veldig mye spennende her da. Men i alle fall, det her med bare matet er ut er så stedende. Ok, vi gjør kanskje ikke det. Jeg vet ikke. Spennende, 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 spennende. Og her er vi da tilbake til hvor vi da var i stad. Så det var liksom, det var ikke så langt unna for å si det sånn. Det var det ikke. Nå er jeg veldig, veldig spent også på hva de har plukket for å se på hva jeg skal face. Skal du si? Hvordan kommer jeg opp der egentlig? Jeg tror kanskje jeg må inn her. Ja, der vet du, her er trappa. Her er trappen. Trappen opp hit. Og så har vi Ana og Rero. Oh. Fokker du til der, nei. Der, ja, nydelig. Han tok ut den der med enkle trekk. Jeg skulle egentlig ha rushet litt lenger på den. Oh, så bra, så bra. Hvor er han? Hvor er han og han? Hvor havna hun kjære Sobranen? Ikke her i alle fall, det er det å si. Jo, ikke det, men der igjen. Kastet han inn der, kanskje. Alright, så det er såpass, ja. Nei, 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 så bra. Nå må du gi deg. Kom igjen nå, nå kan jeg ikke være hacka lenger, nå kan jeg da. Hvor i alle dag ble det av? Widow! Ikke her i alle fall. Ja! Kom igjen, kom ut, kom ut, kom ut, så står jeg her. Nå står jeg her, bare vent på deg. Nå står jeg og venter på deg. Nei, du kommer ikke ut heller. Hallo? Nei, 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 hallo? Åh, så er vi ferdig. Haha, så er vi ferdig. Hallo, jeg skulle ikke skjøtte egentlig det tatt. Nei, og så er jeg så heldig, og vet du, så er jeg så heldig å få det der. Åh, så heldig. Skal vi se. Den går på toppen, den går ut. Yo, what's up, bro? What's up, bro? Få ikke til det der nå, nei. Nå skal jeg ut også. Nå skal vi ut. Nå skal vi se hvordan det her går. Det er ikke så mye å bli fightet ut, egentlig. Det overrasker meg egentlig at det ikke er. Men så var det som en død. Og da var det eventyret slutt. For å si det sånn. Her tror jeg altså Sobra er ganske, ganske bra å bruke, faktisk. Nå, jeg skal ikke dø. Vær med her også. Mercy!
heter Mercy, ikke May. Der altså, vi bare tilbake all, og så springer vi bort hit. Ikke det av Hanzo. Så er vi ganske good to go. Åh, her er vi også Widow. Åh, fy flate. Nei da, du. Det er hallo. Hallo. Nå skal vi ta ut i middelen der. Åh! Støkk der og dø! Jeg leker meg så utrolig mye med Tracer at det er bare komisk. Jeg leker så mye med andre spillene. Oi! Der da, gå til... Nei, bare en prank. Kjem etter meg også? Nei, vi kjem ikke etter meg. Nei, hun tør ikke det, vet du, han tør ikke det. Han tør ikke å komme til meg, nei. Nydelig, det her går bra. Ja, og så går vi det om en gang også. Herregud, det her går jo som en lek, faen jeg. Det her går jo som en lek. Det er helt sykt hvor bra det går også. Åh, ikke noe støkk der. Så blir vi hila. Nei. Det der gikk ikke helt av det planen for å si det sånn. Det er jo ikke det. Vi må få et mercy for å få de andre. Vi må også ha litt rann heal. Og det får vi sikkert her. Det gjør vi. Fire. Liv igjen, og der det vann. Det der var så morsomt. Det var nærmest generelt. Så litt liv, og så døden av soldieren sin ultimate. De døva der, altså. Herregud, men jeg har det så artig. Nå er det senskunder igjen. Nei, men det er 10, og han skal ikke få point nå, så nå er jeg så... Kom igjen, da. Hallo i luken. Damn. Han tok faktisk skade av henne. Nå mange her. Nå har jeg ikke sjans i gang heller når det er så mange. Det er bare DPS. Det er bare DPS. Kjenn der også. Ok. Det er blitt veldig vanskelig å face så mange DPS. Spesielt Reaper og Hanzo og Soldier der også. Ja da. De rusher i alle fall, det er veldig, veldig greit. For da kan vi gjøre sånn. Nei, det har du så absolutt ikke. Du har ikke noe meis. Sitte du, nei. Du kan seriøst gå oppå der. Ja, men det er jo ganske støft da. Det er jo veldig grand advantage. Nei, nå må du komme her. Bare smekk fyren liksom. Nice. Supert, det der gikk strålende. Det der gikk veldig bra faktisk også. Au, nei, nå har vi hele rekka etter meg, skulle du si. Har vi alle sammen etter meg? Ouch, og der kom han, så der så han heller ikke. Vi har skillere, tror jeg. Da har vi litt mer heal, litt mer liv, si. Der også, om det der var en bra ult, det vet jeg om jeg kan ta og si. Oi, men hallo. Kan jeg bare ta smekk deg? Jeg leker meg sånn, jeg har det så morsomt med Tracer. Jeg leker meg sånn utrolig masse med Tracer. Dette er så morsomt. Nei, jeg skulle tatt det. Tok ikke noe damage, helt tatt han der, ass. Gjør ikke det, helt tatt. Damn. Det er seriøst nærme, jeg døver også på denne flasse her nå. Det er veldig, veldig nærme. Der ble jeg truffet, Blida. Ok, ja. Men skal vi skjønne at vi trenger litt heal? Er det noen her som har egentlig heal? Nei, det er ingen som healer, bare vår kjære soldier. Men det er heal her, vet jeg i alle fall. Det vet jeg, en liten healbox. Og så er det jorda her. Den er fin. Wow, der var det mange, du. Kjenner han her? Kjenner han hit? Kjenner han hit? Ok, der er han så, vet du. Ja, men jeg tror han virkelig begynner å bli litt irritert på meg i alle fall også. Da er du ut. Hvor er Robo igjen? Der har vi Hoggen. Som også går ut. Junkrat, faktisk. Jo da, ja da. Det går noe satt til dere her.
Skal se om jeg har lyst til å komme ut også. Nei, så har han en side. Vi må bare barge inn nå. Der støkker han. Ja, dobbelt kill, det er så nice. Den her var så nice, altså jeg kunne. Som dere sikkert ser helt øverst her nå, så var det så utrolig nærme før man klarte å ta av objektivet der. Men bare, jeg bare hoppet inn, brukt ultimaten min, støkket en, og bare BAM! Så jeg bare BAM! Så jeg bare, så det var han. Det er så moro, herregud. Det er så bra, det er så fantastisk artig. Oh, det er den. Oh, er det Farah her også? Er den Farah, eller er det dem, ja? Det er dem. Jeg tror de har gitt opp her, chat. Vi har 27 version, og 5634 i hero damage. Ok, jo, men han der tror jeg faktisk er... Hvem er det? Hansson? Ja, det er Hansson, da. Hansson er litt pissed, så nå skal han vel ta meg ut, tenker jeg. Det er vel jeg som står for tur nå, tenker jeg. Nei, og så døver jeg på han der. Og så vant de ut igjen det. De fint, de gjorde det. Åh, men i alle fall, fy flate. Det her var så utrolig, utrolig morsomt. Can we play of the game? Det var Junkrat som fikk play of the game. Åh! Jeg skulle så gjerne ønske at det kunne vært meg som fikk det der dobbeltkillen min, altså, for den var utrolig morsom. Det var det. Jeg synes den var kjempeartig. Det var bare ett kill. Det var bare ett kill, jo. Nei, der kom andre killen. Ok. Åh, det ble så artig hvis jeg hadde fått dere killen der. 45% kill party prisen. Ja. Men, i alle fall, hvis du likte videoen her, så hadde det kjempekult om du kunne klikke igjen en tommel opp da, og slenge igjen en fet tommel opp. Den finner du rett under videoen, så bare ta og klikk på en tommel opp-toppen. Gjerne å kommentere i kommentarfeltet. Jeg synes det er kjempeartig å lese deres tilbakemeldinger. Det setter jeg trusig pris på, og det... Hver eneste kommentar rører hjertet mitt. Åh, nesten på gråten her også. Neida, jeg bare kødda. Men... I alle fall, jeg håper dere likte mappet. Jeg likte i alle fall utrolig masse. Kjempe om app, gleder meg ekstrem masse til det kommer ut på Overwatch. På ikke testermembers. Så får du ta og abonner på kanalen min hvis du ikke har gjort det fra før. Så får du ta og legge meg til på Snapchat. Så får du ta og like Facebook-kanalen min og følg meg på Instagram. Linket finner du selvfølgelig i beskrivelsen. Så snakkes vi i morgen med en ny video, ok? Så får du ha en fantastisk kvinne videre. Ha det bra.